En kjeden Stian er på arbeid. Og jeg er en... Ok, du vet at vi jenter er gæren, sant? Eller mennesker i seg selv er jo gæren, men vi jenter er spesielt gæren fordi at vi er kontrollfrika. Og det behøver ikke å være for eksempel på hvordan det ser ut i huset. Det er mange forskjellige måter å være kontrollfrika på. I mitt tilfelle så liker jeg å bestemme eller ha et bilde i hodet mitt av hva jeg skal gjøre hver dag. Sånn som i dag så var jeg mentalt forberedt på at jeg skulle reise til Oslo, og nå skulle jeg ha vært der. Jeg skulle ha vært kanskje på bussen med Marte til leiligheten deres. Jeg skulle ha hilset på en kattepus og masse dyr og hatt det kjempekoselig. Men i stedet så setter jeg hjemme og venter på en Stian. Og siden jeg ikke har forberedt meg på hvilken dag det kommer til å bli hvis jeg ikke får, så vet jeg ikke helt hva jeg skal gjøre, og det ender bare opp med at jeg sitter her og spiser mandarin. Så det var et jævlig dårlig forsøk på en videoblogg.